og velkommen til 11. desember. Åh, i morgen er det bare 12 dager igjen til jul. Det er halvveis. Tiden går, tiden flyr. Det er helt sykt. Så nå er klokka 11:30. Jeg våkna klokka 10. Jeg har bare ligget i senga etter det, fordi jeg har ikke sett noen grunn til å stå opp. Egentlig så jeg bare ligger på telefon og chillet på telefon i senga. Og jeg fant ut at jeg må på butikken for å kjøpe frokost og egentlig mat. Ja, jeg skal se om jeg tar dere med på det på butikken. Det er liksom kleint, fordi det er den butikken som er nærmest meg. Og det er helt stille der, det er nesten ingen der. Og da blir det litt kleint å gå rundt og filme, føler jeg. Men vi kan åpne kalenderen først. Jeg tok også skrapa de jeg ikke hadde åpnet i går. Kan du se bak her hva jeg har fått? 11. Det var digg. Det var faktisk veldig digg. Det er aloe vera calm sheet mask. Jeg elsker jo altså alle kremprodukter, alle produkter fra The Body Shop som liksom er hudpleie. Jeg er ikke så glad i sminka deres og sånne ting. Eller hårmasker eller sånt. Jeg er veldig glad i ansiktsproduktene. Så det skal bli digg. Nå skal jeg bare snu denne. Så den kan jeg absolutt bruke etterpå. Men nå må jeg dra ned på butikken. Jeg har ikke så lyst til å gå ut. Men vi må ha mat. Nå har jeg vært på butikken. Jeg er så ubeskrivelig tørst om dagen. Og spesielt på morgenen. Det er liksom helt sykt. Jeg har vært på butikken, jeg tenkte å vise dere hva jeg har kjøpt. Så i morgen så skal jeg lage vårelur til mamma og pappa, så en kål, agurk, 2 for 1 på tortellini. Vitaminbjørne, vitaminbjørne. Grønnsåpe, vanlig melk og i kaffemelk, havremelk altså. Chili, pose med 3 epler, tomater. Det jeg skal ha til middag i dag, grønnsåndsnuggets, bruksbrø, te. Vegetarpålegg, brød, pasta, nei, pesto, avokado. Det er egentlig det jeg har kjøpt nå, og det her tenker jeg holder hele uka. Ja, så nå skal jeg bare rydde litt i kjøleskapet, ta ut det som er gammelt, og så spise frokost. Tripod håper jeg, for den jeg har nå, den er så vassen at jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av meg, og faen, nå klør det fælt her. Nei, jeg begynner bare å bli ganske lei av den. Alt er i en krøll. Jeg begynner i hvert fall å bli ganske lei av den, fordi den er så vassen og irriterende, og jeg vil egentlig bare ha en som ikke er sånn der rund, sånn som den. Eller sånn der, jeg vil bare ha en sånn enkel en til flokkamera, så det skal jeg kjøpe meg i dag, og så tror jeg jeg skal møte venninna mi, Kaja. Men, nå er klokka 3. Og jeg er nødt til å laste opp den forrige vloggmusen. Altså, dere er så snille og gir meg så bra tilbakemelding. Jeg er skikkelig glad for responsen på vloggmusene. Men en ting er at dere må huske å like videoen hvis dere vil at jeg skal fortsette å lage vloggmus. Altså, views er sånn, ja, ja, det kommer og går, ikke sant? Men likes er det som jeg ser på som at dere liker videoen, hvis dere skjønner. At den får likes. Hvis du sitter og ser på den vloggmusen her nå, trykk på liker om dere liker vloggmusene mine. Og dere vil at jeg skal fortsette med det. Trykk liker nå, så vet jeg. Hustling, don't slide. Men jeg sitter i hvert fall her, og så tenker jeg vloggmus, og så er jeg sånn, jeg synes det er skikkelig gøy, men det er stress. Men så er det ikke så stress, fordi jeg tenker at dere kan jo ikke forvente dere en dritbra video som jeg jobbet med i sykt lang tid, og som er redigert til 100 helvete. Dette blir jo på en måte bare en slags dagbok frem til julaften. Ja, men jeg er veldig fornøyd med det såpass. Det går veldig bra. Bortsett fra innimellom så kommer det 1 eller 2 vlogger, ja. 2 vlogger i 1 vlogg, men det er rett og slett fordi ingenting skjer, og jeg sparer dere for det kjedelige, eller så er den alt for kort, så det blir bare kjedelig for dere å se på uansett. Men det skal jeg prøve å unngå så mye som mulig, så jeg vil prøve å få med så mye som mulig i vlogmasene, so it's gonna be fun, you know. Egentlig, denne uka her så er det bare en veldig avslappende uke, for jeg, som sagt, skal, eller jeg har bestilt legetime, så jeg skal til legen på fredag. Og da får jeg endelig sjekke hva som er galt med meg. Eller hvorfor jeg blir forkjølet hele tiden. Jeg skjønner at jeg har astma og sånne type ting. Men det er liksom, det
Det forklarer det ikke. Men i dag våkna jeg opp med veldig bra, hva skal jeg si, bra i formen, egentlig. Det er bare irriterende at jeg snufser og er så slimet i halsen og tett og sånt. Fordi da får jeg ikke trent, og jeg er jo så glad i å trene, og nå har jeg snart ikke trent på 2 uker. Altså den uka her. Når den uka her har gått, så har jeg ikke trent på 2 uker. Jeg får helt spasmer av det, fordi nei, jeg er bare så avhengig av å trene i hvert fall minst en gang i uka. Og når jeg ikke får gjort det, så får jeg så dårlig samvittighet over meg selv, og så blir jeg bare sånn... Sånn, egentlig, mamma og pappa kommer i morgen, og hans Ivar. Glemmer alltid hans Ivar, ja. Og annet enn det, så vet jeg egentlig ikke. Så jeg tror jeg bare skal koke meg litt pasta eller et eller annet. Nei, ja. Er jeg sulten, eller er jeg bare, kjeder jeg meg bare? Det er et spørsmål jeg spør meg selv hele tiden. Er jeg sulten, eller kjeder jeg meg? Så vi får egentlig bare se hva som kommer til å skje i dag. Jeg har egentlig ikke peiling. Det jeg gjør nå er bare å slappe av. Å redigere. Jeg føler meg jævlig lat, men jeg tror jo jeg skal til byen med venninna mi etterpå. Så det blir jo digg. Så nå tror jeg har funnet ut hvilken sånn tripod-stativ jeg skal kjøpe etterpå. Men jeg tok tempen. Akkurat 38 i feber. Jeg pleier å ha veldig lav kroppsvarme, så når jeg ikke har feber så har jeg sånn 36,5 eller noe. Så det var ikke så veldig hyggelig. Jeg som trodde jeg hadde blitt bedre og greier, men... Jeg skal i hvert fall til legen på fredag, og så er det, det går helt fint å være pjusk. Jeg bare skjønner ikke hva problemet er. Jeg kan ikke ha dårlig immunforsvar, for jeg blir, det er liksom hver vinter. Sånn i desember så blir jeg dårlig. Og nå har vi jo funnet ut at jeg har astma, eller fant vi ut for 2 år siden, som sagt. Så det kan jo ikke være det heller, men mandlene mine er ikke like hovner, så jeg bare sluttet å merke at de er der. Men jeg tenkte i hvert fall at jeg kunne ta litt ansiktsmasker, og så etter hvert begynne å lage middagen, som er de grønnsaksnuggetsene med søt potet fries. Det blir digg, det er sunt, og det er godt. Men nå tenkte jeg å ta meg i hvert fall 2 ansiktsmasker. Så først, jeg vet ikke hva som er best. Er det best med peeling ansiktsmaske først, eller blackhead-maske? Jeg vet ikke. Jeg tar i hvert fall blackhead-maske nå. Så blackhead-maske jeg pleier å bruke er den her fra Cure Kobe. Og så bruker jeg gidder ikke å ta sånn varmt vann først og sånt. Jeg vet man skal gjøre det, men jeg orker ikke. Jeg tar det bare på en sånn her kost. Sånn at jeg slipper, fordi blackhead-masken sitter så sykt godt. Det er så vanskelig å vaske da, og da setter det seg under neieren og alt. Så da er det bare digg å bruke en kost. Jeg har forsovet ut masse dagkrem og sånt i trynet. Og så jeg driter litt i det. Jeg skal bare fjerne de blackheadsene mine, og så... Yes, that's what I'm talking about. Jeg skal bare gjøre akkurat samme som jeg alltid gjør. Eller som jeg har gjort de siste dagene. Sett meg på TV-en. Se på TV-en. Vente til det er klart for middag. Lage middag. Altså, jeg er så elendig. Det er akkurat jeg er elendig. Kjøpt meg en ny hevd. Så blir vi klar. Fordi Agnete og de har anbefalt den her. Er den slapp eller er det på meg? Nei, vent da. Den står nå, eller? Den er fra Manfrotto. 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 Så vi håper den funker bedre. Score! Score! Yay! Den var jo mye bedre, fordi det er en knapp hvor jeg holder inne, og så kan jeg flytte på den greia her. Det forrige fikk seg ganske på å stå. Ja. Den her står, og at den er ikke stiv. Jeg kjøpte meg en nytt kosesett fra Big Book, forresten. Sånn ser den ut. Og nå ser vi på The Holiday. Jeg vet ikke om jeg har sett den filmen her en gang, jeg. Yes, men nå var det kos. Ha det, ha det. Du kan jo det når de møtes i hele England og USA, liksom. Det er en film.
Du kan, du kan finne drømmetypen din i Bali, du. Hvis du vil. Så nå har klokka blitt snart 10, og Kaja dro nettopp. Jeg tenkte egentlig å lage meg litt epleskiver med peanøttsmør. Og jeg tenkte å vise dere, sånn at dere ikke spør så mye, holdt jeg på å si. Så nå, det var ikke sånn ment, men dere ikke trenger å spørre fordi jeg sier det nå. Dette kosesettet er fra Big Book, og jeg kjøpte det i stad. Den har bare noen fine sånne bein, holdt jeg på å si. Og så har den hettegenser. Jeg har buksa i ekstra små, for det var ikke flere størrelser igjen, men den passer egentlig fint. Den er ikke noe for liten eller for stor eller noe egentlig. Og toppen, den her er i small. På kamera ser det ut som at det er to forskjellige farger, men så jeg ønsket meg sånn her set dritlenge, som jeg bare kan ta på meg og bare chille i. Og stoffet er veldig mykt og alt, og ja, liker det veldig godt. Og den nye tripoden her er jo så mye bedre. Altså, takk til Agnete og Sandra og sånn som har anbefalt meg den tripoden her. Jeg giller den jettemykke. Ja, jeg tenkte egentlig bare å kutte opp litt epler og putte på litt pianosmør. Det er en veldig god snack hvis du er ikke sulten, men du bare frotser et eller annet, så er det sunnere, sunn snack. You know, living the healthy life. Jokes on me. Missing someone without your arms. Missing someone.